Sam er utrolig ukomplisert og snill. Han er en drøm å holde på med. Alle skjemmer han bort og kan holde på med en. Og han er veldig pratsom. Han har et godt språk. Så, nei, han er utrolig hyggelig hest å drive med. Lørdag reiser Elise Kristine Holt til Åby med familiehesten Sam the Man, som skal kjempe om en førstepremie på 110 000 kroner. Vi kjøpte han på et julebord som åring, så har vi hatt han siden. Han var hos Henrik Thomsen til innkjøring og unghesttrening der. Og så kom han hit og sto i trening da, det var da Olav var her. Og så tok vi over selv på starten av året i fjor. Den er delt i to husholdninger. Altså, jeg og min familie ene halvdelen, og et par gode venner andre halvdelen. Høydepunktet så langt kom i derby i fjor, hvor Sam the Man ble femte og fikk 250 000 kroner for innsatsen. Vi trodde jo at vi skulle ha en hest som vi kunne ha litt moro med i lunsjtrav og håpe å være med litt på lørdager. Men at han skulle være med i derby og sånn, det var jo bare en fjern drøm når vi begynte på. Han var kjempeflink. Han var jo ganske urutinert, så det var en bra prestasjon. Vi tok litt prøver han etter løpet, og det viste seg at han var syk også, så det gjør prestasjonen enda bedre. På familiegården Holt gård på Kløfta, hvor trenere som Bo Vestergaard og Olav Mikkelborg tidligere har drevet, har hun ved siden av Sam the Man nå 7 hester på treningslista, som er eid av hennes samboer Morten Langli. Totalt for 2019 og 2020 har hesten hennes hatt en seiersprosent på hele 32. Jeg har jo sett på de trenerne som har vært her tidligere, og selvfølgelig plukket opp veldig mye fra de. Både hvordan man burde drive, og hva som har fungert bra, og hva som ikke har fungert. Og latt meg inspirere av det, og gjort meg opp noen egne meninger, og prøvd å ha en rød tråd i det hele og følge det. Det virker bra. Jeg har jo jobbet med andre ting fra jeg flyttet ut, holdt jeg på å si. Både studert og litt og hatt vanlig jobb. Og jobbet på dyrehospitalet på Bjerke. Lærte mye om skader, og det er ting som man har bruk for når man driver med det her. Jeg føler at jeg er veldig nysgjerrig og spør og graver mye når jeg reiser rundt. Og jeg føler at jeg er ganske flink til å prøve å tilegne meg kunnskap. Og plukker opp litt her og der, rett og slett. Har etter hvert blitt kjent med ganske mange. Og fått vært rundt og kjørt hest i Norge, Sverige, Danmark, Frankrike, USA. Og da plukker man jo alltid opp noe. Hvordan er det på en måte når Sam the Man går løp? Når Sam the Man går løp, så er det bare jeg og Sofie som klarer å fokusere på det at han skal gå løp. Og alle andre er kjempenervøse og sliter med søvnen en uke i forveien. Så det er det vi klarer å holde hodet kaldt. Og det er helt som når en hvilken som helst annen hest starter. Vi får jo være litt forsiktige optimister. Jeg tror han er i bra form, og han er i bra skikk. Og det er ikke så mye jeg har ikke noe å klage på, eller noe jeg skulle ønske var bedre. Vi har fått et bra spor, så vi får prøve å kjøre og se hvordan det går.